land hvor barn fra 7-årsalder er syke på grunn av stress. I vårt land hvor tenåringer opplever hyppig å komme i konfrontasjoner med andre på sin alder i gjengslagsmål. I vårt land hvor flere mennesker får spiseforstyrrelser. I vårt land hvor de rike blir rikere og de fattige blir fattigere. I vårt land hvor nesten 50% av ekteskap oppløses. I vårt land hvor selvmordsstatistikken øker i prosent. I vårt land hvor det er mye varmt, hvor det er mye mat som er spiselig, men likevel havner i søppelet. I vårt land hvor enslighet og å være alene oftere er vanlig. Så tenkte politikere å analysere via Statistisk sentralbyrå om hvor mye tilfredse innvandrere er med å bo i Norge. Og selvfølgelig var det flest somaliere som var tilfredse med å komme til vårt land. Hva sammenligner de livet sitt med? Det er ikke i forhold til hva et enkeltmenneske har av rettigheter ifølge UN, men heller hva de har opplevd på kroppen. Snakk om heltid prioritering av regjeringen, Høyre, FRP og Venstre.